I dag skal vi teste snøfreser hos Hakko. Det skovern, ja. Ok. Så elektrisk start har du her. Ja. Kommer det uttak? Start. Du så jo hvor mye grus som kom inn i maskinen. Ja. På en vanlig maskin. Altså, du greier aldri å unngå at det kommer grus inn i maskinen, og da vil de ripe opp stålet. Og da vil de begynne å ruste. På den her er det jo 100% rustfritt. Så i utgangspunktet så er dette er vesentlig bedre materiell enn det som er stål. Ja. Hva vil du synes er hovedsalgsargumentet for denne snøfreseren? Hovedsalgsargumentet er jo bortsett fra den perfekte joysticken. Ja. Automatisk drift. Ja. Du eliminerer bort alt av svake. Hvem gir skal jeg kjøre i? Ja. Freseren tilpasser seg brukerens gåhastighet fra 0 til 5,5 km i timen. Jo fortere du går, jo fortere akselerer freseren. Og jo saktere du går, jo saktere akselerer freseren. Da er det brukeren som er sjefen for hvor fort eller saktere den skal gå. Ja. Veldig smidig, handy. Den har også automatiske frikoblinger. På veldig mange fresere så har du for å snurre rundt din egen aksling så må du trikke inn en spak. Her slipper du å gjøre det. Her svinger du den veien du vil, og så hører du bare en liten klikkelyd. Maskinen gjør det for deg. Også viktig å nevne skovaren, som roterer 10 ganger fortere enn en normal freser. Og det sørger for kapasiteten øker jo. Sammenlignet med vanlige 2-trinsfreser, så øker den jo med ca. 35%. Ca. 300 kilo per minutt. Ja. Snø, altså. Nei, 1134 kilo snø greier den å ta. Klarer den skikkelig påskesnø? Ja. Da kommer vi tilbake til påske. Så er det viktig å huske at den har, i stedet for brytepolter, så har vi slurereim her på venstre side. Eller høyre side av freseren, om du så foran. Som, ja. Som du vil høre begynne å slure hvis du ikke møter noen hindringer med skåren. Altså ikke vanlige brytebolter som på en måte. Hvis de setter seg en 2-4 mellom her, når du er ute og freser, så går ikke skåren rundt. Sånn som Morten var inne på, så begynner de bare regnen å gå rundt og slure, og da er det ikke avhengig av å bytte noen regner, beklager, bytte noen brytebolter. Ja. Og så er det selvfølgelig elektrisk start. Det er veldig enkelt å starte den opp med snorstart, men hvis du kobler til en skjøteledning, så holder det at du trykker på en knapp.